Når vi snakker om klima- og naturkriser, bruker vi sterke ord. Vi bruker sterke bilder, og vi viser sterke bilder fra hele verden. Sist sommer var nyhetsbildet fylt av flom, tørke og skogbrann. Det var som om vi levde i de første 10 sekunder i en science fiction-film, når det raskt skal bli forklart hva som er skjedd, hvorfor jorda er blitt en ødemark eller et globalt anarki. I de 10 sekunder sto vi. Slik kjentes det. Og når det kjennes slik, så er språket vi bruker så preget av hastverk, av at det ikke er tid til annet enn oss mot deg. At det ikke er plass til nyansene vi ellers legger i språket vårt. Det er ikke plass til å invitere alle inn. Og da er det lett å ikke føle seg verdig. Da er det lett å føle at den egentlige krisen er at en selv blir borte. Jeg vet ikke helt hva jeg skal si når jeg snakker om klima- og naturkriser. Men jeg har begynt å lytte mer. Og jeg har lagt merke til at barna mine snakker mye om klima- og naturkriser. Både barna mine, den eldste er nettopp konfirmert, den yngste går i 2. klasse, både barna mine og vennene deres. De åpner avisen, går inn på nettet, hører på radioen, ser på TV, og de vil snakke om alt de leser, hører og ser. For de ser løsninger. De ser at det enda ikke er for sent. 14-åringen min har sett noe som var utenkelig da jeg var 14 år. Han har sett en ung miljøvernminister fra Høyre som er genuint opptatt av klimakampen. Han har sett en pandemi som har vist at verden kan når verden vil. Han skjønner bare ikke hvorfor ikke mer blir gjort. Det er noe som skjer når barna sitter og sier det rett ut. Det er vi som skal vokse opp på denne kloden. Og for første gang har jeg begynt å tenke på alt som vil være annerledes når jeg blir gammel og de blir voksne. Jeg har tatt det for gitt at alt vil være slik det har vært. Og det har alltid gitt meg en ro når jeg går i skogen i Nordmarka eller på fjellet på Vestlandet. Dette, det vil vare her selv når jeg blir borte. Og den sanningen, den sannheten, blir rokka ved nå. Barna mine vil arve en verden, en klode, en skog, en blomstereng, et skogsvann, en fjord, et hav, som kan være helt annerledes enn det jeg har levd med. Jeg har vært helt nord i Tanzania. Jeg har stått i Ngorongoro-krateret sammen med barna mine. Og vi har sett et nesehorn. Og jeg visste at det dyret, den skapningen, kan bli borte. Barna mine stod der ved siden av meg, og de så seg et neshorn. Og vi visste at neshornet, det kan bli utrydda, det kan bli borte. Men i høst så kom sønnen min på 9 år og sa til meg, de har gitt en pris til de som heiser neshorn opp ned. Han sa, de jobber med å finne løsninger for å ta vare på neshornet. Han sa at den beste måten å fly neshorn til trygge områder på, er at det henger opp ned fra under helikopteret. Når jeg snakker om klima- og naturkriser,
så vet jeg ikke hva jeg skal si. Og når jeg snakker om klima- og naturkrisen, så tenker jeg at kunsten kommer til kort. Politikken trengs, men kunsten kan gi mot. Ikke bare håp, men mot. Og vi trenger mot. Vi trenger handlekraft. Politikerne våre trenger mot. Mot til å snakke om klima- og naturkrisen. Mot til å bruke et språk der det ikke er oss mot deg. Og mot til å bruke et språk der alle er invitert inn. Det finnes løsninger. Og det er enda ikke for sent.